Say now, baby. Oh, my mind on play now, baby. Hej sammen. Velkommen til en helt ny video på mitt univers. Ja. I dag tenkte jeg å ha 20 fakta om meg selv. Så da får dere vite litt mer om hva jeg har gjort. Og alle disse tullene jeg har funnet på. Ja. Så jeg tror vi bare starter. Jeg møtte Markus og Martinus for, ja, det var i fjor, ikke for ett år siden, men i november i fjor, den 25. november, husker jeg veldig godt. Det var i Lillestrøm på Strømmen Storsenter. Jeg har en jakkethund, som sikkert mange dere vet. Det har jeg allerede sagt. Endelig ganger. Jeg har faktisk møtt 31 kjendiser til sammen. Jeg har en sånn liste over mange jeg har møtt. Så da er det 31 både YouTuber og alle slags kjendiser det er egentlig. Jeg har gått 3 ganger på fjellet, og så har jeg gått på Jotunheimen, Tafjord på Sunnmøre og Rondane. Rondane gikk jeg i fjor. Ja, gikk jeg der med den norske turforeningen, eller turistforeningen som det heter. En sånn ungdomsgruppe fra Østfold. Og da gikk den turen var til en uke. Da går man selvfølgelig fra hytte ditt og sånt. Og så er det noen turer at det er drit lenge å gå. Og så det, sånn, det kan være opp til 7-8 timer liksom. Og det er ganske dritt sånn når du har en skikkelig tung sekk på ryggen med fullt av klær og ting som du skal bruke når du skal sove, eller til mat, eller et eller annet. Det er veldig slitsomt. Og det er så godt å få seg skoene og alt det greia der når du kommer frem til de hyttene og sånt. Mm-hmm. Jeg var på min første arena-konsert i november. Det var jo selvfølgelig Markus og Martinus. Stod helt foran noen greier, så det var kult. Jeg har vært med på teater. Jeg var med på Oliver i 2011, var det vel? Og da var jeg 10 år, og da var jeg liksom, jeg hadde ikke noen replikk eller noen ting, jeg var bare med og sang liksom. Så jeg var på en måte statist, samtidig skuespiller. Så det var gøy, og jeg angrer veldig på at jeg sluttet. Ja. Jeg har sunget foran en fullsatt kirke. Det gjorde jeg, når var det? Jeg husker ikke hvilken dato det var, men det var i hvert fall i år. Jeg sto ikke alene på scenen, men jeg sang alene, fordi jeg hadde solo. Jeg møtte The Main Level 2 ganger. Den første var i Sarpsborg på en sånn minikonsert. Og så den andre var på Momarken. Og da hadde de en liten, eller ikke liten konsert, fordi det var veldig bra. Og så møtte jeg de da, og så fikk jeg tatt litt bilder og sånt. Fikk jo ikke tatt en bilde med alle, men ja, sånn er det innimellom da. Jeg synger i kor, som dere sikkert har hørt flere ganger. Ja. Jeg har spilt både håndball og fotball. Ja, jeg har vært sporty i mine
barndomsdager. Men det var før. Favorittlaget mitt er Liverpool. Fotballlaget, altså. Så jeg har faktisk vært der selv. Jeg var der altså med pappa. For 2 år siden. Jeg fikk det i konfirmasjonsgavet, så vi var på Anfield og fikk se Liverpool in real life. Jeg har faktisk vært inne på Stortinget. Jeg har hatt omvisning der for noen år siden. Jeg var der sammen med mamma. Og det var stort. Det var mange rom. Men det var også veldig artig å se hvordan grunnloven ble til og alt det greiene der. Så det var en veldig bra lærerik omvisning. Så, thumbs up. Når jeg var liten, ønsket jeg å bli forfatter. Det var ikke i 2. klasse. Så jeg var veldig glad å skrive fortellinger. Det er jo nå der jeg er nå også. Så når jeg var liten hadde jeg en stor drøm om å bli forfatter. Men det tror jeg ikke blir noe for lenge sånn. Den drømmen har nok gått i. Ja, jeg har ikke gjort så bra. Jeg har hatt 2 katter. Jeg hadde 2 ragdoll-katter før. Før jeg fikk meg hund. Ja. Jeg har bodd på en gård. Jeg tror jeg bodde der i 2-3 år. Før jeg flyttet hit igjen. Ja. Før så elsket jeg å lese ungdomsbladet topp. Jeg tror faktisk jeg har noe av det enda i skapet der eller noe. I skapet bak meg, som dere sikkert ser. Men jeg elsket det. For jeg hadde abonnement på det. Men av en annen grunn så hadde det til slutt så kom det ikke noe mer blad til meg, så jeg vet ikke hvorfor. Så mange av dere har sikkert lest opp også, det er veldig, altså det er bare, det er masse kjendiser, det er sikkert derfor jeg liker kjendiser på grunn av lest opp. Så ja, jeg er fan av The Melville, Daniel Owen, Shawn Mendes og Ed Sheeran. Jeg er egentlig noen flere, men det er liksom noen av de da, som The Melville har møtt. Daniel Owen har møtt, og ja, ikke som hun, så ikke et kjærne, men det hadde vært veldig gøy å dratt på konsert med de en eller annen gang. Så det var egentlig litt mer fakta om meg, og alt det crazy jeg har gjort. Så vi sjås i neste video. Bye bye.